Hei, hei. Det er veldig gledelig da, å komme opp på skoleområdet og se at det nå litt liv og røre og aktivitet opp her. Det vi veldig glad for. Men det klart, vi har ikke fått... Men kommunene har jo fått beskjed om at vi skal være forberedt til å kunne åpne på kort varsel. Så vi driver kontinuerlig planlegging for å åpne og ta imot elever på ungdomsskolen om ikke veldig lang tid. Vi håper i hvert fall at det kan skje. Og så er det jo sånn at vi nå går inn i mai-dagene. Mai er like rundt hjørnet. Og det som skulle ha preget bildet litt rundt omkring her nå, i skoleområdet og i Tynset sentrum og så videre, det er jo egentlig lyden av russ og litt liv og røre. Dessverre, jeg må si, jeg har stor sympati med russen i år. Og jeg håper virkelig at de kan få til noe aktivitet innenfor de mulighetene som ligger der. Men det er kjempeviktig å minne om nå, i de mai-dagene med normal festligheter og så videre, at den forholder seg til de nasjonale reglene som til enhver tid blir gitt. Da. Og nå i dag så kommer det jo varslet en ny pressekonferanse, der regjeringen skal si noe om mindre og mellomstore arrangement, blant annet. Så det vil jo kanskje legge litt føringer på hvordan vi skal oppføre oss nå videre utover i den måneden som nå kommer. Så jeg vil oppfordre alle om å lytte til den pressemeldingen og følge opp de rådene som blir gitt. Og så går selvsagt også innom og lese pressemeldingen fra Tynset kommune og meg i dag. Det handler om litt stort og smått. Så ha en riktig fin 1. mai og en god helg.